bankkunder betinget sannsynlighet. Bedriftsdivisjonen i Sparebank Møre har totalt 66 kunder, la oss kalle det K1, K2, K3, K66. Og banken klassifiserer kundene sine i henhold til figur 1.21 under. Altså, vi har kunder med stor omsetning, Bjørnar, og vi har kunder med liten omsetning, som er da Bjørnar Not. Vi har gode kunder, og A-Not, som er da dårlige kunder. Og så står det antallet her nå. Og det vi ser da på sum, nå er vi altså på side 60 blank, og da ser vi at totalt så er det med 66 kunder, og så står det altså summen på siden. Nesten som en Excel-ark. Så de har fire kategorier kunder, gode og dårlige, stor og liten omsetning. Da ser vi her nå at eksperiment, eksempel, kunde. Så da har vi eksperiment. Og dere ser at de har veldig lyst å få inn i blodet det her med sannsynlighetsmodell, for en sannsynlighetsmodell er utstyrt, da snakker vi om et eksperiment, og vi snakker om et utfallsrom. Så det er liksom alltid en tilnærmelse sånn på oppgaven vi ser på. Trekke 1 vilkårlig kunde. Sånn, og det her trenger dere ikke å skrive av for så vidt, for det at nå bare følger i det som står her nå. Utfallsrommet er da dette her, og det kan være greit å bare skrive opp. For det at det utfallsrommet, utfallsrom, det er så viktig, så omega, og så dropper vi den indeksen E, for det er alltid et eksperiment underforstått. Og det er dette eksperimentet vi har underforstått. Det er da kunde 1. Kunde 2, prikk, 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 helt til kunde nummer 66. Og så definerer vi oss, det gidder ikke å skrive opp. Definerer vi oss begivenheten, A er gitt det her nå, og så begivenheten at vi har en kunde K, hvor kunden K er en god kunde. B er da har en kunde K, hvor kunden K er en kunde med stor omsetning. Og A og B er en kunde K, hvor kunden er både en god kunde og har stor omsetning. Og den her, A med en strek på, den har jeg lyst til å si litt om. Det er en kunde K som er en god kunde, dersom vi vet at kunden har en stor omsetning. Så akkurat den har jeg lyst til å skrive opp. A gitt B er lik. Det er altså en begivenhet, så da må vi ha krøllparantesa. Det er en kunde K, slik at når vi vet god kunde, kunde, når vi vet at kunden har stor omsetning, når vi vet at kunden har god omsetning, stor omsetning. Ja, parentes, slutt da skal det være der. Altså, det som vi, den streken der, den ågen der, den kjenner vi. Det er liksom snittet. Mens den der streken der, det er det ofte vi kaller vedtatt strek, så jeg har lyst til at vi gjør følgende ting, og det jeg nå skriver, kan dere skrive inn. Det er at den her, der satt vi en strek sånn, det betyr, den streken der betyr vedtatt, det er vedtatt streken. Så hvis vi gjør det her, så skriver vi sånn, vet at, sånn som dette. Skriv gjerne det inn direkte. Og det som vi vet, er det som står til høyre. Så det kan vi bare kladde litt på siden her, og hvis dere vil, så kan dere skrive det. Sånn, vet at, altså, A gitt vet. Altså, det som står til høyre er det vi vet. Og hva er det vi vet? Jo, at det er en kunde med stor omsetning. Stor
omsetning. Så det som står til høyre for vedtalsstreken, det er det vi vet. Så har vi tabellen, og den ser sånn ut, og det er på en måte dataene våre som vi har. Og så kommer sannsynlighetene vi skal se på, eller spørsmålene vi skal se på. Eksperiment er en tilfeldig bedrift velges, ja. Hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde, P av A? Hva er sannsynligheten for å trekke en kunde med stor omsetning, P av B? Hva er og sannsynligheten? Og hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde dersom vi vet at kunden har stor omsetning, det vil si A gitt B? Løsning. Så da har jeg lyst til at vi ser på det her sammen. P av A. Og da ser vi her nå at jeg har lyst til kanskje ta en liten sånn innledning først da. Liten innledning først. Er dette her et uniformt utfallsrom? Ja eller nei? Hva er et uniformt utfallsrom? La oss ta det først. Hva er et uniformt utfallsrom? Hva vil jeg si at et utfallsrom, og det her er utfallsrommet? Hva er sannsynligheten for at jeg trekker kunde, ikke trekker en tilfeldig kunde? Hva er sannsynligheten for at jeg trekker kunde nummer to? 1/66, ja, det er helt rett. 1/66. Så sannsynligheten for at jeg trekker han karen her er 1/66. Hva er sannsynligheten for at jeg trekker kunde nummer 27? 1/66. Med andre ord, hva kan vi si om utfallsrommet? Det er like stor sannsynlighet for alle utfall. Med andre ord, hva er det vi kaller et sånt utfallsrom? Uniform. Uniform. Det er det ene. Og så antar vi at kundene er uavhengige. Det står ikke noe av det, jeg tror det er eksplisitt i oppgaven, men det står indirekte. Uavhengige kunder. Det vil si uavhengige utfall. Fordi at det er utfallet av en kunde. Når disse to er oppfylt, hva da? Hvilken modell er det som gjelder da? Urnemodell. Urnemodell. Det er helt rett. Da gjelder urnemodellen. Da har vi det her. Da har vi her noen kunder. K1, K66. Og så trekker vi 1. Det er ikke et poeng her vi skal trekke en. Ja, det er jo et lite poeng da. Ok, hva er sammenhengen mellom en begivenhet? Og da har vi her at da har vi en tellesituasjon. Urnemodell har en tellesituasjon. Og hva er da sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Hva er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Så har jeg en formel for det. Antall gunstige på antall mulige. Så P, operatoren P, på hva skal stå inne her nå? Hva slags type objekt skal være inne her? Typisk. Et tall, eller er det en vektor, eller er det en matrise, eller? Hva slags type objekt er det som skal være inne i argumentet til P? Si det høyt. Begivenhet, ja. P av en begivenhet. Eller et utfall, begivenhet, er lik antall gunstig på antall mulige. Enig? Og nå er vi i stand til å begynne å svare på spørsmålet igjen. Løsning. Oi, sånn. Åh.
Da er spørsmålet, hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde? Det er P av A, eller et antall gunstige på antall mulige. Ja, men da må vi gå tilbake til dataen vår, som vi har gjort en innsamling og datainnsamling. Hvor mange gunstige kunder er det vi har? Nei, hvor mange... Altså A da er altså antall gode kunder. Hvor mange gode kunder er det vi har totalt? 34 ser du, ja. Det er helt rett, for hvis vi ser her... Vi har totalt, så ser vi her er gode kunder. Der. Så det betyr at totalt så har vi her 34 gode kunder. Eller gunstige da, for dette A-en her er gode. Så vi har 34 sånne gode kunder av det totale bildet som er 66. Men vi har jo en sånn situasjon som dette her. Så her kan vi jo si da at vi har n lik 66. At jeg har 66 kuler, det er riktig. Og de kulene er like store, og de har ikke noe tråd mellom seg, det er ikke noe kobling. Og hvorfor bruker vi ikke den formelen her da? At P av en eller annen begivenhet A er lik denne kategorigreia, og så har vi ns, og så... NS-greier. Hvorfor bruker vi ikke den? Hvorfor gjør vi bare dette her? Lærte ikke vi at vi skulle bruke en sånn formel som tar, da? Vi har fire situasjoner, snakker vi om. Yes! Vi trekker bare en gang. Og hva var det vi konkluderte med da i oppgave 1 i øvinga? Hva var det vi konkluderte med da? Yes, alle fire situasjonene er like, så det er samme formel. Da blir de fire formlene sammenfallende. Da blir de fire situasjonene sammenfallende. Så da kan vi bare gjøre det enkleste formelen, så var n oppe i st. Men s-en vår, den er jo bare 1. Det betyr, da trenger vi bare altså, for eksempel 34 i første om du vil, og det er jo bare 34. Så fordi at vi har et eksperiment der vi skal trekke bare én vilkårlig kunde, så trenger vi ikke bruke alle så kompliserte formlene. Fordi at så lenge vi gjør bare ett trekkssituasjon, s lik 1, da er det slepp disse kompliserte formlene, og da er det bare i anførselstegn å ta 34 delt på 66. Men hadde vi tatt 3, 2, eller 3, eller 4, eller 5 trekk, altså mer enn 1, da er vi nødt til å ta stilling til hvilken situasjon vi er i. Bra. Vi tar oss en minipause fra nå. Det var oppgave A. Oppgave B var hva er sannsynligheten for å trekke en stor kunde, en kunde med stor omsetning. Det kaller vi P av B. Og en kunde med stor omsetning, det ser vi her, er stor omsetning, så vi tar altså denne. Så totalt så er det her 36 kunder som har det. Så da ser vi at P av B for begivenheten B, det er da per definisjon at vi trekker en kunde med stor omsetning. Så nå er jeg skikkelig lat, da skriver jeg bare hermetegn under der. Antall gunstige på antall mulige, som er da 36 66-deler. Da er vi ferdig med den. Så, oppgave C. Hva er sannsynligheten for å trekke en kunde med stor omsetning, en god kunde og stor omsetning? Da kaller vi det P av A og B. Det er igjen på formen da, av samme grunn som sa innledningsvis. Så den innledningen som vi akkurat har visket ut nå, den er på en måte viktig å ha med for å rettferdiggjøre hvorfor vi gjør dette en tellesituasjon, hvorfor det er urnemodellen gjeld, og hvorfor vi bare kan ta antall gunstige på antall mulige, og hvorfor det er så enkelt at vi tar verdiene fra tabellen og ikke bruker så kompliserte formler. Jo, svaret på det er at det er ett trekk.
Ok, og da må vi se hvor mange kunder, må jeg ta og lage et nytt bilde her, så vi får, nei. Hvor mange kunder er både en god kunde og har stor omsetning? La oss se på det. La oss ta det enkle først da. At her nå, totalen er fortsatt 66. For det er fortsatt det totale bildet vi ser på. Men da skal vi ha både stor omsetning, som er her, og vi skal ha god kunde. Altså både og. Og hvor mange har vi av dem? Jo, svaret er 21. Da har vi funnet og-sannsynligheten. Og så til slutt, som er den vanskelige da, og den store, det er altså følgende ting. Hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde dersom vi vet at vi har en kunde med stor omsetning? Og la oss se litt på det. P av A gitt B. Er lik. Og nå skriver jeg bare en ekstra linje, slik at vi skal forstå hva det her betyr. Jeg vil kladde her på siden, for det synes jeg er bedre. Og det her trenger ikke dere å kan skrive hvis dere vil da. A gitt B, det er lik. Hva er A? Det er sannsynligheten for god, gitt at vi vet at kunden var... Nei, det var omvendt. Gitt at den er god, ja. Gitt at den er stor. Dette er det vi skal finne. Så det her er litt kryptiske. Sannsynligheten for at vi har trekket en god kunde, gitt at vi vet at kunden har stor omsetning. Så må vi fortsatt ha det her antall gunstig på antall mulige. Men gitt at vi vet at det er en kunde, og så gitt at det her vi vet, en kunde med stor omsetning, da må vi gå tilbake hit og se på stor omsetning. Og hvor mange stor omsetningkunder har vi totalt? Det er 36. Så det betyr, folkens, at der vi før så på det hele verdensbildet, som var 66 stykker, så har vi nå fått et mindre verdensbilde. Og det verdensbildet er 36. Med andre ord, det her kan dere gjerne skrive, og det jeg skriver nå kan dere skrive på side, skal vi se hvor det er plass her. Ja, dere kan gjerne skrive på side 61, eller på side 62, eller dere kan skrive nederst på side 63, faktisk er det beste. Nederst på side 63, så hvis alle tar opp på side 63, og så skriver vi det her. Nederst på side 63, tror jeg det. Ja. Så ser vi da at vi skal nå bare se på de kundene som har stor omsetning. Det betyr at vi ser på et mindre verdensbilde enn den store verden, som i utgangspunktet er 66, så har vi nå snevret ned verdensbildet til bare 36. Altså vi har en mindre verden vi opererer i. Med andre ord, kan jeg skrive det her, vet at... Her ja, folk ringer meg ti og ute i, ser du. Snakker tette på det. Da ser vi, vi vet at... Skal kun vite at vi har kunde med stor kunde, vet at vi har stor kunde. Med andre ord, vi skal kun se på store kunder. Altså, la meg si det sånn her da. En, det vil si, ser kun på store kunder. Og på grunn av det her da, 1 pluss 2, så impliserer det at verdensbildet vårt, altså omegaen, blir mindre. Fra 66 til 36. Det vil si vårt verdensbilde, og da mener jeg vårt mulige utfallsrom, blir mindre. Mindre, det vil si
kun 36 mulige utfall. Og vi skal jo kun se på store kunder, og vi har bare 36 store kunder. Det vil si at hashtag mulig er like bare 36. Ok. Fordi at vi vet noe, og dette her er i forbindelse med betinget sannsynlighet, når vi har en sånn vet-at-strek. Når vi vet etter andre at vi kun skal se på store kunder, så, på grunn av at vi vet det, at vi bare ser på store kunder, så er utfallsrommet vårt mindre, det vil si vi har ikke 66 lenger, men 36. Så verdensbildet vårt er nå, blir da, på grunn av det vi vet, når vi vet noe, så blir verdensbildet vårt mindre. Vet noe? Verdensbildet, altså litt mer presist, utfallsrommet blir mindre. Vet noe? Utfallsrommet. Rom. Mindre. Ok, så går vi tilbake igjen til tallene, for de er interessant. Og da ser vi på det her, ser vi på denne. Vi skal kun se på dette utfallsrommet. Ser, kan dere gjerne skrive det hvis dere vil, akkurat det jeg skriver nå på prosjektoren, kan dere gjerne skrive ned på der nå, fordi at det er hovedpoenget ved oppgaven her. Ser på, altså P av A gitt B, kolon. Ser på et mindre utfallsrom enn 66. Ser på, kan dere gjerne skrive ned som sagt, ser på et mindre mindre utfallsrom nemlig den karen der 36 og grunnen til at vi ser på et mindre utfallsrom er at vi kun skal se på kunder som har stor omsetning. Og dette her er god. Og dette her er stor. Og da ser vi. Så den B-en der, den gir oss den 36-en, men vi skal ha gode kunder av de 36. Hvor mange er det da som er god? Det er de gunstige. Jo, det blir jo da 21. Og det er svaret. Men, nå skal jeg gjøre en omskriving som gjør at vi utifra det eksempelet her greier å generalisere. Det betyr at jeg har lyst til å gjøre følgende ting. Og nå blir det litt sånn matematikkmanipulasjoner, og dere skal skjønne når vi er ferdige for hvorfor vi gjør dette her nå. Og dette er litt viktig, og nå er vi på side 63 i kompendiet, dere kan bare følge med der. Er dere enige i at jeg har lov å gjøre følgende ting? Jeg tar den her, og så tar jeg bare og ganger med en del på 66 oppe. Hva må jeg gjøre da nede? Det samme. Så hvis du gjør det, 1,1 del på 66 nede. Og da spør jeg spørsmålet, hører den 21-eren der? Hører den til 1, eller hører den til 66? Ja, den hører til 1, så den hører til oppe. Og den 36-en der, hører den til 1 eller 66? 1.
Så det betyr at jeg kan skrive den karen her som 21 delt på 66, hovedbrøkstrek, 36 delt på 66. Her et par kommentarer jeg vil ha fra matematikken. Legg merke til en ting. Se hvor flink jeg skal til å si til å sette parentesen på samme nivå som er likhetstegnet. Hovedbrøkstreken på samme nivå som likhetstegnet. Hovedbrøkstreken på samme nivå som likhetstegnet. Og det er viktig her, for her har vi 1, 2, 3, 4 etasjer. Så da ser vi at dette er på en måte etasjene ovenfor hovedbrøkstreken, og at dette er de to etasjene vi har under brøkstreken. Hovedbrøkstreken. Så det er ekstremt viktig med hvor du setter brøkken her, på grunn av ryddigheten. Og da ser vi her nå at hva er den karen her? Jeg skal kjenne igjen 2166. Ja, det var faktisk den karen der, det. Jeg skal kjenne igjen 3666. Oi, det var vist den karen der, det. Så hvis de har lyst å skrive den sannsynligheten der, ikke i termer av tall, men i termer av bokstaver og formler, hva blir formelen da, i stedet for, og så setter jeg hovedbrøkstrek. Ser du hvor jeg starter med å sette den, jeg setter ikke den der og ikke der. Ikke slurve med dette, for da blir det bare rot. Hva er 2166 i bokstavsammenheng? A, P av A og B. Hva er 3666 i bokstavsammenheng? P av B. Da har vi funnet ut at den karen her er lik denne. Med andre ord, generalisering, generelt. Og det kan dere gjerne skrive nedenfor her hvis dere får plass. Nei, det står, ja. Hvis dere får plass her nederst på side 63, kan dere skrive hvis dere vil. Generelt. Nederst på side 63, så kan dere skrive det her hvis dere vil. Nemlig, P av A gitt B, den betinger sannsynligheten. A gitt B, det er lik en brøk av og sannsynligheten, delt på P, som står her, av B. Altså, den karen her betinger sannsynlighet. Med andre ord, nå har vi funnet en formel for betinget sannsynlighet, og den betinget sannsynligheten er bare, i anførselstegn, en og sannsynlighet og en enkelstående sannsynlighet. Så nå har vi utifra det eksempelet her med bankkunder, gode og dårlige, stor og liten omsetning, funnet en generell formel. Og da ser vi her nå, hvis vi da slår opp på side 64, alle slår opp der, på side 64. Så ser vi det at betinget sannsynlighet, det er en definisjon.
Ser dere? Så nå tar vi og lager oss en definisjon. Dette her er ikke en utledning, men det er en motivasjon for betinget sannsynlighet. Og det skriver vi her, motivasjon for betinget sannsynlighet. Dersom vi vet noe om utvalget vårt, da skriver vi det som en innledning før definisjonen her. Dersom vi vet noe om dersom vi vet noe om utfallene våre, så vil det påvirke, altså om vi vet B, så vil det påvirke sannsynligheten. Så vil det påvirke sannsynligheten, og da tar vi en definisjon med tinga sannsynlighet. Jeg definerte det. P av A gitt B er lik, så kommer brøkstreken her. P av A og B. P av B. Hvor? Hvor? P av A gitt B. Betinget. Sannsynlighet. P av A og B er lik og sannsynlighet. Og til slutt, P av B er bare sannsynlighet for B. Det er bare sånn enkelt og greit. P av B er lik sannsynlighet for begivenheten B. Så vil jeg at alle sammen slår opp på side 65. Alle slår opp på side 65. Multiplikasjonssetninga. Ut fra definisjonen, som er den karen her, av betinget sannsynlighet, følger trivielt det som kalles multiplikasjonssetninga. Så hvis de nå har jeg tar et spørsmål, så ser vi her at multiplikasjonssetninga sier at for begivenhetene A og B så gjelder følgende ting. A og B er gitt ved betinget sannsynlighet ganger P av B. Hvordan kommer du hvis du starter med definisjonen? Så hvordan starter du med den her? Start. Starter med den her, og så kommer du frem til denne karen her nå. Jeg kan forklare med det på en enkel måte. Hvordan starter du med denne, og kommer dit nå? Jeg har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg det. En som ser det, ja. Yes! Du ganger med P av B, ja, hva du sa. La oss prøve. Så vi har lært i matematikken at vi har lov å gange med P av Bjørnar på venstre, høyre sida. Hva må vi da gjøre på høyre? Jo, da må vi gange. Her ble det litt vått. Da må vi gange med P av B. På venstre. Og da ser vi at den strykes med den. Og da står vi igjen med. Skal bare se da, vi får det kanskje plass under her. Da står vi igjen med en ny setning som blir P av B ganger P av A og B er lik. Det er bare denne som overlever da, P av A og B. Denne kalles multiplikasjonssetninga. Er det noen som har lyst til å fortelle meg hvorfor de tror at denne kalles multiplikasjonssetning? Du ganger.
Det er helt rett. Vi tar oss en pause.